På Svalbard har det blitt mer ekstremvær. Det større sjanse for både snø og jordskred. Vi satt opp I stua, vi satt og så, sneen ramlet ned, og guttungen min sa da til meg, «Pappa, det her må jo være farlig». Da kom raset og traff huset. Så så jeg at det var hull I soveromsveggen, siden leiligheten ble revet fra hverandre. Det har blitt flere hus som ikke trygge å bo I. Statsbygg skulle ha dette her gjort fort, og grunnen til det var at folk har ikke en plass å bo. Det ganske husfabrikken som har gjort at vi har hatt muligheten til å levere på tid. Vi har funnet oss veldig godt til rett. Og kanskje spesielt ungene tenker mye på at vi ikke står I rasområdet, og at vi helt trygge her. Og det egentlig det viktigste, tenker jeg. At familie og befolkning kan føle seg trygg, det helt avgjørende for at man skal kunne trives på Svalbard. Vi bygger trygge, gode hjem. Det vi står til.